Hei og hjertelig velkommen til webinar om prosjekt Digitalt barnehageløft i bydel Gamle Oslo. Bydelen hadde allerede i 2020, før pandemien startet, etablert noe som vi kalte DigiBuddy, hvor barnehagene var med, og dette startet vi for å øke den digitale kompetansen blant de ansatte. På det tidspunktet så handlet det mye om å få til kommunikasjon og nye løsninger så raskt som mulig. Men vi var også opptatt av at løsningene skulle kunne brukes etter at pandemien var over. Prosjektet Digitalt barnehageløft, som videreførte arbeidet i DigiBuddy, har gjort det mulig. Og et eksempel vi skal høre om senere er Klas, som har blitt digitalisert og som kanskje også blir en nasjonal løsning. Prosjektet samsvarer med bydelens digitaliseringsstrategi og har vært en satsning for å styrke økt og mer effektiv samhandling digitalt. Vi ønsker å forenkle arbeidshverdagen gjennom nye løsninger. Og så er det jo sånn at barnehagen har egenart og begrensninger. De ansatte har lite tid til å ta i bruk digitale verktøy i hverdagen sin. De har ikke så veldig mye tid til å øve, og vi oppdaget også at de har veldig stor mangel på utstyr og hadde behov for en kompetanseøving. Så barnehagene trengte et skikkelig løft, både når det gjelder utstyr og det gjelder det å bruke det utstyret. Så målet er gjennom å ta i bruk nye verktøy og forenkle prosesser. Og det har vært et stort mål å få mer tid til barna, og det får vi tilbakemeldingen på at man er på god vei til å få til. Et viktig mål er også å gi gode brukeropplevelser til foreldrene. Foreldre i dag de har jo mye større forventninger til teknologiske virkemidler og utvikling enn det vi kanskje har tenkt på. Så det er også en viktig del av arbeidet for oss. Prosjektet er finansiert av delprogram Oppvekst og utdanning, og det er ett av tre delprogrammer i områdesatsningen i Oslo. Der har man som mål gjennom arbeidet å forbedre tjenester i Groruddalen, Oslo Indre Øst og Oslo Sør, for å sikre en god oppvekst og at alle skal bestå videregående opplæring. Og dette arbeidet skjer i samarbeid med staten. Jeg skal ikke bruke så mye mer tid på å fortelle om dette her. Jeg gleder meg til å få høre en liten time om arbeidet rundt Digitalt barnehageløft i Gamle Oslo. Hei, jeg heter Line Frivold og er prosjektleder for prosjektet. Og jeg skal fortelle om hvilke fordeler et digitalt barnehageløft kan gi, både for foreldre, for ansatte og for barna. Jeg kommer til å gi en komprimert oppsummering av hovedpunktene i sluttrapporten som vi har skrevet, og der jeg kommer til å si litt om utfordringsbildet, hva vi har gjort for å løse prosjektet, valg vi har tatt, en opplæringspakke vi vil dele, gevinster og suksessfaktorer. Ideen for prosjektet, som Gro også nevnte, den ble utløst av pandemien, der barnehagene, som veldig mange andre tjenester, måtte kaste seg rundt og finne nye måter å samarbeide digitalt på. Over tid så fikk ansatte og foreldre flere positive erfaringer knyttet til digitale innbyggermøter og digital samhandling, som vi ønsket å bygge videre på. Det var også behov for å finne ut hvordan barnehagene kunne bruke digitale flater i fellesskap og i kommunikasjon ut mot foreldregrupper på hensiktsmessige måter med utgangspunkt i der barnehagene var. Samarbeid mellom foreldre og barnehagene, det handler i veldig stor grad om utveksling av informasjon om barnet. Og når den informasjonen flyter godt begge veier, og foreldrene opplever at kommunikasjon og samarbeidet med barnehagen er bra, så vil det også kunne påvirke barnets utvikling og trivsel positivt. Målet for prosjektet det har hele tiden vært å finne og utvikle gode løsninger som frigir mer tid til det aller viktigste, nemlig barna. Og det er fire pilotbarnehager som har vært med i prosjektet. I konseptfasen så ble det gjennomført et grundig innsiktsarbeid for å identifisere og forstå behovene for utstyr, opplæring og møteformer. Og også det å få innsikt i gode erfaringer knyttet til digitalt samarbeid som vi kunne bygge videre på. Kjerneoppgaven til barnehageansatte det er å være sammen med barna, og en pedagogisk leder har 4 timer ubundet arbeidstid i uka, som blant annet skal brukes til planlegging, faglig oppdatering og foreldrekontakt.
Med andre ord så har de veldig begrenset med tid til å sitte foran en skjerm og øve. Og det har også vært et veldig avgjørende hensyn å ta underveis, sånn at vi kan få til realistiske endringer. Ansatte de hadde lite tilgang på godt utstyr, og de endte ofte opp med å bruke privat utstyr. Eksempelvis så måtte pedagogiske ledere bruke pausen på å logge seg på en stasjonær PC hvis den var ledig. Og de hadde ikke tilgang på egen PC i planleggingstida. Behovet for utstyr og systemer som kunne samhandle, det var viktig å imøtekomme, fordi disse manglene ble veldig store tidstyver. Ansatte brukte mange kanaler for å samarbeide, og dokumenter ble lagret på ulike steder, og generelt så var det lite samhandling digitalt, fordi man ikke helt visste hvordan man skulle gjøre det. Den digitale kompetansen den var også varierende, og vi så at det fortsatt var mye papirbruk og tungrodde prosesser som stjal mye tid. Foreldregruppa i barnehagene er sammensatt, men de aller fleste er digitalt oppdaterte, de har smarttelefoner, og de forventer også at barnehagene henger med i utviklingen. Så det var viktig å finne gode løsninger som imøtekom behov for informasjon og kommunikasjon, og også at det var tilpasset ut fra et flerspråklig perspektiv. Typiske sitater ved oppstart av prosjektperioden var at hverdagen var preget av utstyr som ikke fungerte, ikke var tilgjengelig, og ansatte hadde også mindre erfaring på hvordan tilrettelegge for gode digitale møter, med tydelige presentasjoner som nådde foreldrene på en god måte. Barnehagene de ønsket å fremstå som mer profesjonelle utad, samtidig som de trengte nye løsninger for å forenkle arbeidshverdagen. Så hvordan løste vi det? Som jeg nevnte i sted, så satt vi raskt i gang med et innsiktsarbeid, der vi snakket med alle ansatte og deler av foreldregruppa. Og den innsikten den viste først og fremst et skrikende behov for tilrettelagt utstyr for å kunne teste ut nye arbeidsformer. Det var også en foreldregruppe som var positive til digitale møter, men de var i stor grad også opptatt av å få treffes fysisk, for det er viktig å bli kjent og kunne bygge relasjoner. Så her var det viktig med en god balanse. Med god hjelp og bistand fra IKT og andre ressurser i bydelen så kjøpte vi inn utstyr som vi mente ville dekke behovet for økt samhandling, bedre arbeidsflyt og også muligheten til å avholde profesjonelle og mer effektive møter. Pilotbarnehagene gikk i gang med å velge seg ulike fokusområder, der to av barnehagene jobbet veldig konkret med å innføre Teams som et arbeidsverktøy i sin ansattgruppe, og der de to andre barnehagene hadde mer fokus på digitale samarbeidsmøter mellom ansatte og foreldre. Det var en god strategi å teste ut ulike tilnærminger, fordi det førte til veldig rask og differensiert læring. Det at det ble avsatt også tid til digital erfaringsdeling underveis, på tvers av barnehagene, det ga en god overføringsverdi, og de lærte også mye av hverandre. Vi har jobbet grundig med gevinstarbeid tidlig i prosjektet, og styrerne har også jobbet godt med å forankre nye arbeidsmetoder helt fra start. Mesteparten av prosjektperioden har gått til kompetanseheving, testing, evaluering og justering. Ansatte fikk opplæring i Office og Teams, digitale innbyggermøter, PowerPoint, presentasjonsteknikk og Forms. Vi har hatt en veldig sporty foreldregruppe som har vært med på testing av møter av ymse størrelser og slag. Og de har gitt oss masse tilbakemeldinger underveis. Det har vært fokus på learning by doing, og evaluere og finne ut hva som er nyttig og hva som må videreutvikles underveis. Styrerne har vært gode på å involvere ansatte. De har skapt mening hvorfor denne satsningen har vært viktig. De har også møtt motstand og vært gode til å heie frem suksesser. De har vært gode på å informere og involvere foreldrene på endringene underveis, og Marianne skal si mer om denne prosessen etterpå. Hovedleveransen det har vært å utarbeide ressurser som kan stå seg i ettertid av prosjektet, og som kan være nyttig for mange. I gjennomføringsfasen så besluttet ledelsen at Teams skulle fungere som en hovedhub for alle barnehager, og opplæringspakka vi utarbeidet i samarbeid med UKE tok utgangspunkt i dette. Parallelt med prosjektet så har bydelen derfor jobbet med å utarbeide en felles teamstruktur for alle barnehagene.
I tillegg så har vi laget en guide for digitalt foreldresamarbeid og prioritert prosjektmidler slik at alle bydelens kommunale barnehager kan gjennomføre opplæring og komme i gang med å bruke Teams. Så hvorfor gikk vi for Teams i barnehagene? Det startet med at de prosjektbarnehagene som tidlig tok i bruk Teams, de hadde gode erfaringer å vise til, og de så også og opplevde at det bidro til mer samhandling. Underveis i prosjektperioden så fikk alle bydelens barnehager tilgang på samme utstyr som prosjektbarnehagene, noe som gjorde det mulig å tenke enda større. Etter hvert avsatte bydelen ressurser til å utvikle en felles teamstruktur som knutepunkt og inngangsportal for det barnehagene trenger av digitale verktøy. Ønsket med den satsningen det var å gjøre samarbeid mellom ansatte enklere, redusere bruk av antall kanaler gjennom å samle alt det de trenger av dokumenter, informasjon, kommunikasjon på ett sted. Og dette skal Ole Christian vise og utdype mer om etterpå. Valget med Teams det utløste også et behov for tilpasset opplæring, slik at alle kan ta plattformen i bruk. Og målet, som jeg kommer til å gjenta mange ganger, har hele tiden vært å få tid til det aller viktigste, nemlig, eller mer tid til det aller viktigste, det er barna. Valg av Teams som hovedhub det gjorde det enklere å spisse og tilpasse opplæringen. Og for å få til dette så trengte vi noen eksperter, så vi opprettet et samarbeid med Uke, KPMG og Microsoft for å lage en opplæringspakke i Teams for barnehageansatte. Pakka den består av en informasjonsguide, 4 kursmoduler som består av veldig sånn korte filmsnutter som tar deg enkelt gjennom prosessen. Og så er det lagt opp til oppgaver underveis som fungerer veldig godt å gjøre i gruppe, for eksempel på en avdeling eller i hele barnehagen. Det er også laget brukerveiledninger med tilleggsmateriell for de som vil lære mer. Og denne pakka den er laget i tett samarbeid med barnehageansatte, slik at de casene og begrepene det refereres til, de er veldig kjent fra en barnehagehverdag. Denne pakka er tilgjengelig på SharePoint, og den kan brukes av alle i kommunale barnehager. Og vi kommer til å legge opp en QR-kode på slutten av denne presentasjonen som linker direkte dit. Jeg vil også nevne at det i regi av Uke er opprettet et læringsnettverk på Teams som på tvers av bydelene for å dele erfaringer og beste praksis. Det viktigste for endringsarbeidet det har vært styrere som har hatt fokus på mål og gevinster og fulgt en plan for implementering. De har prioritert tid til øving, stilt forventninger, fulgt opp og støttet. Styrene har tydelig kommunisert at endring er riktig og viktig, og de har vært positive formidlere av prosjektet. Det har vært helt avgjørende for å få med ansatte og forankre arbeidet. Det å lære nye systemer det krever tid for å bli god, og det har vært viktig at styrene også prioriterer bort noe annet, slik at ansatte kan holde fokus på å etablere nye arbeidsmetoder. Det å effektivisere en del prosesser og kunne øke samhandlingen, det har hatt stor betydning med tanke på den begrensede tida pedagogiske ledere har til planarbeid. Og målinger som vi har gjennomført underveis viser at ansatte har fått ny kunnskap, de bruker denne i praksis, de samhandler og deler mer, de er mer forberedt til møter, og de fremstår også som mer profesjonelle digitalt. Bruken av nye verktøy det har endret måten å samarbeide og kommunisere på, både innad i barnehagen og ut mot foreldregruppa, og samlet sett så frigir dette mer tid til barna. Vi har også erfart at barnehager som er digitalt oppdatert, også møter en del av foreldres forventninger om å henge med i tida. Vi er ikke lenger der at vi har store ringpermer med masse ark, eller påmeldinger med lapper som forsvinner i barnas sekker. Nå har vi enkle digitale påmeldinger til møter og samtaler, og foreldrene tilbys alltid digitale foreldresamtaler. Og det har også ført til økt deltakelse, fordi det mye oftere er begge foreldre som deltar på disse samtalene, uansett hvor de måtte befinne seg rundt om på jobb eller på reise eller hvor de er. Og foreldrene sier at de er veldig glade for den fleksibiliteten det gir. Foreldrene de melder om at møtene er mer profesjonalisert gjennom gode visuelle PowerPoint-presentasjoner. Budskapet er mer spissa, og det treffer også flerspråklige foreldre bedre.
Foreldrene gir tilbakemelding om at de får informasjonen de trenger, og på den måten så får de også mer innsikt i barnehagens innhold. Barnehagene de tilrettelegger også for økt brukermedvirkning gjennom i større grad enn før etterspørre foreldrenes meninger og innspill og tilpasse møteform og innhold deretter. Det gjør de blant annet med å bruke Forms, som er veldig enkelt for foreldrene å kunne liksom svare ut på egen smarttelefon, huke av fra det språket de har, og raskt sende inn en tilbakemelding. Så skal jeg si litt kort om de hovedsuksessfaktorene som vi har opplevd underveis. Et grundig innsiktsarbeid det var veldig viktig for å skape retning, ta tilbakemeldinger på alvor og skape involvering. Anskaffelse av godt utstyr og digitale verktøy det har vært helt avgjørende for å få dette til. Og ikke minst dette at ansattgruppa har vært engasjert og vist pågangsmot hele veien. Det har vært utrolig viktig, og vi hadde ikke klart det uten de. Størrelsen på prosjektgruppa som vi har hatt har vært bra, fordi det har vært veldig kort vei fra det som har blitt diskutert i møtene ut til praksisfeltet i barnehagene. Det har sikret en god systematikk og også en fremdrift. Det har vært fokus på målet og på å gjøre ny læring til en del av hverdagen. Prosjektet har hatt et godt samarbeid med konsulentene fra UKE, og den brede involveringen fra ansatte det gjorde at opplæringspakka er kvalitetssikret, og at den også treffer målgruppa godt. Det at bydelen bestemte at alle barnehagene skulle få samme utstyr som prosjektbarnehagene, og at Teams skulle fungere som barnehagens hub, det gjorde det også enklere å tilpasse opplæringspakka, og gradvis også starte en prosess med å få med alle. Bydelen har i stor grad tatt stafettpinnen videre gjennom felles inngangsportal i Teams, og de lager også løsninger som bidrar til at alle ansatte inkluderes. Hvis jeg skulle gjort prosjektet om igjen, for det blir jo aldri helt perfekt, så ville jeg nok ha startet enda tidligere med å teste ut i det små, og enda mer systematisk, altså bare kanskje enda tidligere gønna litt på. Og så vil jeg også jobbe tidligere med å koble på og inkludere alle barnehagene. Fordi det gjenstår fortsatt et ganske stort arbeid med å få de andre barnehagene på samme nivå, og det krever en god plan for implementering og eierskap for å få det til. Og så helt til slutt skal jeg bare ta med et sitat som jeg synes oppsummerer prosjektet veldig godt, som er en PED-leder som har vært med i prosjektet som det har sagt. For vi ser det at alt i alt så har det digitale løftet gitt veldig mange fordeler, og det har også gjort arbeidshverdagen litt annerledes. Ansatte de er på god vei til å frigjøre mer tid til barna gjennom enkle løsninger, mer fleksibel og effektiv samhandling og mer deling. Løftet det har gitt en profesjonell boost og skapt flere bedre brukeropplevelser for eldre gjennom å samhandle og kommunisere på nye, effektive og mer fleksible måter. Vi er på ingen måte i mål enda, men jeg tenker at vi har startet et utviklingsarbeid som skal leve godt videre. Så skal jeg gi ordet til Marianne. Det er så kjedelig. Hei, jeg er Marianne Rettvik. Jeg er styrer i Hurdalsgata og Jordal barnehager. Ja, hvorfor skulle vi gjøre dette i barnehagen? Var det ikke bra nok som det var da? Vel, vi har som andre blitt gradvis mer digitale. Eller var vi barnehager egentlig en forkjemper for håndskrift og muntlig kommunikasjon? Nei, utviklingen går raskt. Nye kommunikasjonsmøter måtte rundt oss. Foreldre har andre forventninger, så vi spurte oss selv, hvordan vil vi framstå utad? Hvordan kan barnehagene våre henge med i tida? Vi er hele tiden i utvikling av vår kompetanse på innhold, kvaliteten til barnas beste. Vi har jobbet lenge med kommunikasjon. Vi har ikke fomlet det på noen andre områder, og nå ville vi ikke lenger være det digitalt. Foreldre har vi fra alle bransjer, lag, bakgrunn,
Hva er deres forventninger? Unge studenter, altså fremtidens arbeidstakere, med annen erfaring og kompetanse, hva er deres forventninger til en ny arbeidsplass? Vi forsøkte å se oss selv utenifra. Og vi måtte gå flere runder. Hvordan vil vi fremstå? Jo, vi vil vise at vi er med i tida. Vi vil at, at verden utenfor skal opprettholde respekten for barnehager, for profesjonen. Vi vil gi et godt førsteinntrykk. Og vi vil få fram vårt innhold, mål og budskap på en hensiktsmessig, funksjonell, estetisk og profesjonell måte. Ikke miste folk på veien. Vi ville tilpasse, spisse og gjøre enklere å forstå for å nå flere. Bydel Gamle Oslo har høy kompetanse på flerspråklige foreldregrupper. Vi måtte bruke det, men modernisere. Skape dialog og medvirkning til barnas beste, mer digitale som en naturlig del av hverdagen. Så hvordan skulle vi gjøre det? Nærvær, tilstedeværelse, empatisk kommunikasjon versus det digitale. Det er ingen motsetning, mener jeg. Bevisst bruk av digitale verktøy og muligheter for å nå våre hovedmål, som fortsatt er inkludering, pedagogisk innhold med høy kvalitet, dialog og samarbeid. Så hva måtte vi gjøre først? Jo, det første vi gjorde var å si ja. Ja til prosjektet. Rakk opp hånda. Tørte det. Kan anbefales. Og så var det å ta tak der vi var. Kartlegge kompetansen, utstyret, motivasjonen. Finne våre styrker. Vi gjennomgikk alle møtepunktene rundt barnet. Både de vi har med foreldre og samarbeidspartnere. Og selvfølgelig også internt. Så måtte vi sortere. Et grundig sorteringsarbeid. Hva er mulighetene i dette? For eksempel så lagde vi en møteoversikt. Hva er det vi har som med fordel skal være fysisk? Altså der hvor det er relasjonsbygging, vanskelige samtalen, første møte, alle disse tingene. Jo, det vil vi beholde. Hva kan være praktisk å ha som hybride møter? Og digitalt, hva kan med fordel være digitalt? Vi visste på det tidspunktet mer om hva vi ikke ville, refererer til pandemien og erfaringene der, enn hva vi ville. Så dette måtte jobbes opp. Vi lagde oss en plan for året med framdrift, datoer, mål underveis. Og ansvarsfordeling, det var viktig. Det var viktig at alle var med, at alle fikk medvirke fra start. Så det arbeidet med å se på møteplanene våre, alle møtepunktene, det var alle med på. Så var det å kaste seg ut i det. Jeg tror det var viktig at det ikke var så lang tid imellom, så vi måtte bare kaste oss ut i det. Og da gjenstår det å se da. Var det mageplask, eller ville vi flytte? Vi allierte oss med foreldrene. Er dere med? Får vi lov til å øve med dere? Vi måtte velge oss et sted å starte. Vi kunne starte til de små, men min personalgruppe er ikke sånn. De sier go big. Så da gjorde vi det. Og når jeg ser tilbake på det, så tenkte jeg, var det det vi skulle ha gjort? Men vi gjorde det. Vi valgte å ta høstens store foreldremøte for begge barnehagene 100% digitalt. Og tro meg, vi lærte mye. Vi måtte starte med hvordan vi ville presentere oss. Det betyr at alle måtte jobbe med PowerPoint-presentasjoner. Alle avdelinger gjorde det. Alle var med. De jobbet kreativt, de lekte, prøvde, og så var det å stå for det. Stå for det de lagde, stå for det de gjorde. Underveis da, så var det helt nødvendig å kunne den håndboka for digitale innbyggermøter. Grunnleggende ferdigheter, grunnleggende kunnskap.
Motivasjonen for å lære mer, for eksempel da innenfor Office 365, kom naturlig. Så det var nødvendig å gjøre parallelt. Små snutter innimellom når vi kunne. Dette arbeidet vekket engasjementet, og vi så raskt at noen er mer klare, naturlig nok. Det er viktig å finne dem og bruke dem. Og så var det å lære sammen underveis. Det inkluderer leder også. Her hadde de ikke en leder som kunne mer enn dem. Vi måtte lære sammen. Min oppgave var mye å sette av rom og tid. Vi har ikke mye tid. Så det er som alltid å jobbe raskt, ha deadlines, stå for det vi holder på med. Det var å drodle, øve, sparre, prøve, evaluere, lære og på nytt. Og justere, og videre på samme måte. Det skapte behov og motivasjon for å lære mer. For eksempel sjekke ut veien. Er vi på riktig vei? Da måtte vi lære oss å bruke forms. Og er dette nok å presentere seg bare på møte? Trenger ikke vi å presentere oss for nye søkere, for folk som vil jobbe her? Så etter hvert ville vi også lage en filmsnutt. Det kom litt senere. Men det også var et verdifullt arbeid, grundig opplæring med god støtte der. Den kan dere få se hvis dere er interessert. Så hva erfarte vi? Foreldregruppen var engasjerte. FAU heiet på oss, og de ville bidra. Det var stort sett positive tilbakemeldinger, men jeg opplevde at de var ærlige, og det hjalp oss. Det var konstruktivt, så vi kunne bruke det og gå videre. Dette styrket tilbakemeldingskulturen gjennom at vi etterspurte foreldrenes meninger og innspill, og at de så at vi ganske umiddelbart tilpasset innhold og møteformene. Foreldre sier de er fornøyde med mye av gjennomføringene av møter og samtaler. Møtene er mer profesjonalisert gjennom gode PowerPoint-presentasjoner. Budskapet er mer spisset, og jeg vil jo tro at de da også finner det mer interessant. Vi treffer flerspråklige foreldre bedre. Gjennom dette arbeidet så avdekket vi noen antakelser som vi har. Nei, det er ikke bra å ha antakelser, så det er enda godt at vi oppdager det. Foreldre har digital kompetanse. Nær 100% har en smarttelefon. Så her handler det mer om hvordan vi utnytter mulighetene som ligger i det og tilrettelegger. Hva vi sier, og ikke minst at de får den informasjonen de trenger. Forms for eksempel med sine muligheter for å velge språk fungerer veldig, veldig bra. De kan delta i møter, og så har vi jo kommunikasjonsplattformene som vi for tiden bruker i IST daglig dialog. For ansatte så var dette med at det var en felles utfordring, og at vi var veldig sammen om å lære, så var vi også sammen om å feile, men ikke minst sammen om å mestre. Vi ble en gruppe som fikk bekreftet igjen. Vi kan lære, vi kan endre. Det er samlende, og det er teambygging. Det økte bevisstheten. For hvordan vil vi framstå? Hvem er vi egentlig? Hva er vi? Jeg tror folk er stolte av arbeidsplassen sin, og her fikk de anledning til å vise det. Vi har verktøy som forenkler hverdagen vår til å nå de mål og tiltak som vi har. Vi er mye mer bevisst på bruk av verktøyene og ser muligheter. Dette forutsetter, mener jeg, at leder må holde tak, sørge for at det settes av tid. Ikke nødvendigvis mye, men jevnlig. Du må ha noen nøkkelpersoner. Ikke ta alt på deg selv. Du må ha noen nøkkelpersoner som stødig tar oss videre. Det er mer trygge og selvsikre. Målet var å ha mer tid til barna. Ja. Det er definitivt mer rasjonelt og effektivt på flere områder, ikke minst på internkommunikasjon. Men fortsatt er det nytt, og det tar tid. Forventninger og egne krav øker underveis,
Så vi er ikke helt der ennå at vi kan si at vi definitivt sparer mye tid på alle områder. Men vi vil se større resultat på dette ganske snart. Vi ser også at det blir ringer i vann. Vi har utstyret. Personalet mestrer verktøyene. Og de bruker det da også mer pedagogisk og kreativt med barna. Så hva er det viktigste framover? Hvordan er veien videre? Det må være å holde fokus. Hvordan ser det ut nå? Hvor er vi? Hva trenger vi? Og så blir det å holde ferdighetene ved like ved å bruke verktøyene. Internt og utad. Vi må opprettholde tilbudet til foreldre først og fremst, men også våre samarbeidspartnere. Altså vi må holde de digitale møteplassene åpne. Så må vi fortsette å bygge på vår digitale kompetanse. Variasjoner i form og presentasjoner. Kanskje få til gode hybride møter, det er en utfordring. Nå jobber vi mest innenfor Microsoft 365 og da, som dere også har hørt, Teams. Vi må tørre å ta i bruk nye verktøy. Vi hadde aldri fått til dette uten den personalgruppa som vi har. De er villige. De tar utfordringer på strak arm. De har et ønske om å få det til. Og de er trygge nok til å prøve, eksperimentere og støttende nok når vi feiler og lærer. Vi har nå utstyret og nødvendige støttefunksjoner. Prosjektleder har lost oss stødig framover gjennom motstand og hindringer, bygget entusiasme og ikke minst vist oss gevinster underveis. Og støtte i prosjektgruppa har også vært vesentlig og viktig. Relasjoner og relasjonsbygging er fortsatt grunnleggende. Det er ønskelig og nødvendig. Det er det våre barnehager er basert på. Så når jeg ser tilbake, kan jeg da forsvare å ha brukt tiden vår til dette? Ja, jeg kan det. Det er mer inkluderende. Vi har økt medvirkningen. Vi har økt bevissthet på hvordan vi framstår og hvordan vi vil være. Vi får positive tilbakemeldinger. Og vi sjekker det ut. Jeg tror vi blir en mer attraktiv arbeidsplass. Det er en kollektiv bevissthet og aksept på at vi blir aldri ferdig. Vi er alltid i endring. Og vi vil være på. Hvis det er noen nå som sitter og lurer på om de skal komme i gang eller hvordan de skal ta neste skritt, gjør det. Hvis vi kan, så kan dere. Så lykke til. Veien videre. Jeg heter Ole Christian og jobber i innovasjonsavdelingen her i BGO. Og selv om prosjektet Digitalt barnehageløft nå på en måte avsluttes, så har dette hatt enorme ringvirkninger. Og det gode arbeidet fortsetter i barnehageenheten. Og jeg har vært så heldig at jeg har fått lov til å støtte det arbeidet. Fordi valg av både teknologi ved hjelp av Teams, samt også den veldig sånn grunnleggende bevisstgjøringen på hvordan man kan bruke digitale verktøy, har åpnet et enormt, i mangel av et bedre ord, mulighetsrom. Vi har fått, etter arbeidet med digitalt barnehageløft, så har man sett et tydelig mentalt skifte fra barnehageenheten, og at man hele tiden ser ulike ting som kan løses bedre. Og veldig ofte så kan de løsningene gjøres rett inne i Teams.
Og det er det som på en måte er litt hovedbudskapet mitt, at vi bygger videre på det som er gjort. Og så siden Teams er valgt som hub, så kan veldig mange av de nye verktøyene og løsningene vi lager gjøres direkte der inne. Så alle barnehageansatte, alt fra barne- og ungdomsarbeidere, assistenter, pedledere, styrere, fag og støtte og ledere her, har én vei inn. Og alle har samme, kall det digitale virkelighet. En kort oppsummering med, dette blir jo mitt perspektiv da, på status, det er jo allerede oppsummert, men at utstyr er check, og det er helt avgjørende. Vi kan ikke sitte og lage løsninger som ingen kan ta i bruk. Det er laget veldig gode opplæringsressurser som er tilgjengelige for ikke bare barnehagene i BGO, men også barnehagene i hele Oslo kommune. Vi har en veldig god ledelsesforankring over hele fjøla for at vi ønsker å gjøre dette her. Helt fra Gro og helt ned til barnehagenivå. Og så pågår det en stor grad av kompetanseheving. Altså det er jo godt i gang, og som også Marianne påpekte, at her er det ulik nivå, og det må være, sånn er virkeligheten, men vi skal prøve å få alle med. Og veien videre nå, det er i hvert fall det som jeg har bidratt med, det er å finne løsninger på reelle behov som vi kan løse rett inne i M365 og inne i Teams. Så jeg skal ta dere gjennom litt hvordan vi har på en måte metodikk og tanker om hvordan vi har gjort dette her. Og så skal jeg vise noen konkrete eksempler, og så skal jeg rett og slett ta en liten guide og tour, rett og slett i hvordan vi har løst. Hvordan ser, eller hvordan mener vi at Teams kan se ut for en barnehage? Rett og slett. Så vi har forsøkt så godt det lar seg gjøre å ha Teams som en felles inngangsportal. Alt på ett sted. Det som er så fint med det er at Teams på sitt helt enkleste har også veldig mye verdi. Altså en helt blank Teams-kanal, så har du mulighet til å kommunisere med dine kollegaer, og bare det er jo et stort skritt fremover. Men inne i Teams så kan man også bygge på nye apper, man kan legge til nye programmer. Så mens de ansatte blir mer og mer vant til å bruke Teams, så kan vi også bygge sten på sten, og så vil de da adoptere den nye teknologien mens de allerede bruker den. Vi har hatt et veldig stort fokus på at hele barnehagen skal med. At vi skal finne verdi for alle som jobber i barnehagen. De skal oppleve at det å løse det problem X, Y, Z inne i Teams skal være et bedre alternativ enn å løse det andre steder. Dette skal ikke være noe som blir tredd nedover hua på de barnehageansatte. De skal selv se og oppleve at dette er bedre, og de skal ha lyst til å bruke det. Det har på en måte vært en grunnleggende rettesnor i hele den utviklingen. Så, jeg sa jo ledelsesforankring. Dette er jo ikke bare noe lederne har sagt, det er også noe de har på en måte gjort med handling, med at vi har fått frikjøpt Marius, som har 20 års erfaring fra barnehagefeltet. Han sier selv at han har hatt alle roller i en barnehage, fra assistent til pedleder og assisterende styrer, og har vært en uvurderlig ressurs som har jobbet, blitt frikjøpt og jobber kontinuerlig med å utvikle disse løsningene, for hele tiden ivareta barnehagens perspektiv. Eller de barnehageansattes perspektiv. Og vi lager ikke enda et system, selv om det av og til kan virke litt sånn. Vi tar de tingene som allerede eksisterer, og så forenkler vi det, og så legger vi det inn et sted. Det er i hvert fall tanken. Så dette her er forsiden, og denne skal jeg ta dere gjennom enda mer hands-on etterpå. Dette er det som møter deg hvis du går inn i Teams og jobber i barnehage, og du går inn i teamet ditt. Og her har vi da laget en, kall det en slags spissa intranett, da, hvor vi tar den viktigste informasjonen for barnehager, og så dropper vi alt annet. Fordi det er ikke mangel på informasjon som er problemet, det er nesten heller at det er vanskelig å finne den informasjonen man trenger. Men sammen med Marius, og også sammen med ledere i barnehagen, og de som jobber i barnehagene, så har vi funnet ut hva er det som er viktigst for deg som barnehageansatt å se. Så dette er den generelle siden som alle barnehager ser når de kommer inn i Teams. Denne kan redigeres her fra Bydelshuset, og når den oppdateres, for eksempel med aktuelt feltet her,
så kan den også deles ut til resten, eller så blir dette automatisk sendt ut til alle barnehagene. Styrere har også fått sin egen side. De har jo flere fagsystemer. Her har vi et eksempel på for eksempel EQS. Det er jo et eksternt fagsystem, så vi får ikke lagt det direkte inn i Teams. Men vi får linka til det inn i Teams, og så tar Teams deg til det stedet hvor du skal bruke verktøyet. Vi kan ikke lage duplikater av tjenester som allerede eksisterer, men vi kan føre dem dit hvor tjenesten eller verktøyet ligger. Og så har vi også for styrere laget en helt ny Power App som er lavkode. Vi har laget et årshjul for barnehagestyrere, der alle oppgaver som skal gjøres i løpet av et år for hver barnehage, fra et styreperspektiv, da, blir samlet. Og dette ser sånn ut for en styrer. Og så kan da enhetsleder for barnehagene her ha full oversikt over hvordan det går i barnehagene. Og det er så enkelt å legge til nye oppgaver hvis det for eksempel kommer en endring eller et eller annet nytt som må gjøres. Vi har også hatt et sommerprosjekt hvor vi har digitalisert klasseundersøkelsen, som er en av barnehagens andre satsningsområder i tillegg til Teams, hvor det som tidligere har vært et veldig penn- og papirpreget arbeid med veldig mye plotting, nå kan gjøres direkte digitalt. Og dette kan igjen legges direkte inn i Teams, hvor du som barnehage-pedleder for eksempel kan følge utviklingen for samspillet mellom barn og voksne på avdeling, hvordan det utvikler seg over tid. Så nå tror jeg vi skal ta det. Her er vi. Ja, herlig. Dette er da et testteam, så bare sånn at dere vet at dette er ikke inne i noen spesifikk barnehagesteam. Her ser vi bare en liten introduksjon av hva man finner her, hva som er her. Heretter så har vi linker til de viktigste linkene som man trenger. Vi har også et prosjekt der vi utvikler fagressurser for barnehagene, og dette blir også lagt, alt det lages på SharePoint-sider som linkes direkte inn i Teams. Vi har samlet de viktigste linkene for administrasjon av ansattforhold, også inne på denne hovedsiden. Denne hovedsiden er på en måte, ja, som jeg sa i sted, barnehagens intranett. Men i tillegg, nå er vi inne i mappa generelt, så har vi også tenkt litt hvordan vi bedre kan organisere mapper og filer. Og nå er ikke det her det beste eksempelet, fordi dette er litt mine tester. Men for eksempel hvis vi går inn på den hypotetiske avdelingen Bjørnebærne, så har vi her mapper for avdelingsmøter og ukebrev direkte inne i Teams. Og her har vi ukebrev for de ulike ukene. Og hvis jeg som pedleder skal lage et nytt ukebrev, så har vi opprettet en helt egen mal for dette. Ukebrev, uke 5. Når du oppretter denne inne i Teams, så blir den også lagt her. Vi har helt inntenkt hvordan kan vi gjøre det enklest mulig. Vanskeligst er det feil. Du skal inn der du jobber, og der du jobber det er Teams. Du oppretter filen du trenger. Den opprettes. Her har vi laget en egen mal som er skreddersydd for fyrstikkalen barnehage for hvordan å lage ukebrev. Og dette er litt i tråd med det jeg sier at alle i barnehagen, også pedledere, skal ha noen konkrete verktøy som de kun finner her inne. Videre har vi også, skal vi se, skjult kanal, linket til alle opplæringssidene som har blitt laget i prosjektet. Det ligger direkte i en egen side inne på Teams. Styreren har sin egen skjulte kanal, hvor vi har disse sidene her. Og så har vi en egen side for alle kvalitetssystemer, Klas og Topi, der du da, dette er et eksempel på at direkte inne i Teams. Ok, da har jeg ikke tilgang til den, fordi jeg låner din PC, Line.
Men direkte inn i Teams så kan man da se alle appene, alle løsningene vi lager. Så Class, Topi, kan man finne rett inne i her. Og det tror jeg var mine siste punkt. Skal vi se her. Helt til slutt så vil jeg bare si at hvis dere har noen spørsmål i etterkant av webinaret nå, så må dere ikke nøle med å ta kontakt. Vi deler veldig gjerne de erfaringene vi har fått oss underveis. Og så til høyre her så ser dere en QR-kode til opplæringspakka som er laget. Vi blir veldig glade for om dere bruker den. Og så vil vi bare takke for at dere tok dere tid til å lytte til oss, og ønsker dere en fortsatt fin dag.